I Smartplans så tar vi og digitaliserer fabrikker, industri, over i det som kalles Industri 4.0. Og med Clever-produkter for næringsbygg så tar vi og optimaliserer disse fortløpende. Vi bringer kunstig intelligens inn i eksisterende næringsbygg med deres eksisterende utstyr. Største endringen er faktisk å forandre mennesket. Teknologien er der allerede. Du må faktisk endre bruksmønsteret ditt. De flinkeste bedriftene er faktisk de som har flinkest ansatte til å omfavne ny teknologi og se det reelle brukscase og bare teste ut og leke med ny teknologi, for det er da du virkelig ser nytten av det. I industrien så lager vi sanntidsfabrikker. Nå har de stålkontroll på alt som skjer overalt, og de kan raskere implementere nye rutiner, nye produkter, og det er veldig kjekt å se. Vi jobber aktivt med vårt Clever-produkt på å gjøre eksisterende bygningsmasse mer CO2-vennlig. Nå slipper vi ut 40% av globale CO2-utslipp kommer fra eksisterende bygningsmasse, og det nytter ikke bare å lage de nye byggene med ny teknologi, vi er nødt til å ta med oss alle de andre som eksisterer i dag, og nå finnes det gode løsninger for det. Daglig praksis ser vi det at du begynner å innføre litt teknologi, og så kommer det inn i kulturen blant de ansatte. De kommer med nye ideer, de ser nye bruksområder, og så begynner ballen å rulle. Men du er nødt til å begynne å gå veien. Du er nødt til å begynne å teste ut noe som du ikke helt vet hva enden er på.